dette broderskapet ditt med Petter. Petter har jo fått lov å vinne VM en gang. Så har du ganske mye skyld i at Petter har fått så mange muligheter fra tidlig av. Fordi du har liksom vært Mr. Fixit. Jeg har fikset mye, jeg har det. Men han har uansett måttet sitte og kjøre bilen. Og så har han vært stjerna, da. Ja, han har jo det. Men det har aldri plagget meg. Du synes det har vært helt ok? Så lenge jeg har fått kjøre. Ja. Så er det som gir meg ro i sjela. Det er ikke to brødre som har stått på VM i rally på pallen. Og det lå vi faktisk an til i 2008 eller 2009 i Hellas. Lå vi 2 og 3. Mm. Det var surt når vi ikke fikk stå på pallen sammen. Så var bilen min som røyk sammen før siste trekket. Bare en elektrisk feil, så det var litt synd. For det har vært gøy. Hvorfor er du så glad i rallyhedning? Hva som gjør at du brenner så vanvittig for den sporten? Den er spennende. Det er spennende med alle veiene du opplever, spennende med alle landene du er i. Vi kjører ikke rundt og rundt på en bane. Vi kjører 200 kilometer på der folk helst ikke vil kjøre bil. Er det liksom utfordringen, adrenalinkikket? Ja, adrenalinkikket, det er noe egentlig dritt å være avhengig av det. Livet hadde vært enklere uten. Men det er det som driver deg rundt? Ja, absolutt.